hvor vi blant annet skal legge frem den nye rapporten om barn og ungdomskriminaliteten I Oslo. Velkommen til byrådsleder, politimester, byråd, innledere, deltagere og media. Det blitt en del oppmerksomhet rundt konferansen, og vi håper nå at også media på en måte finner seg til rette og får med seg det de ønsker. Der har vi gjort en del avtaler med byrådsleder og politimester, så det legger ikke vi oss borti. Møteledere blir undertegnet av Ole Kristoffersen I Salto-sekretariatet og Hege Bø mot deg, og Margit Grunneveite. Programmet har dere fått. Vi har oppfordret da til at dere ringer inn spørsmål, eller ikke ringer, at dere sms'er inn spørsmål på det nummeret som står, hvis dere har spørsmål til noen av innlederne. Det også fullt mulig å stille spørsmål som dere håper at innlederne eller noen andre kan svare på. Vi har da med oss både påtaleleder I Oslo, og vi har med oss konfliktrådsleder I Oslo. Hvis det kommer spørsmål rundt straffereaksjoner, så bringer vi mikrofonen til de. Vi, som dere ser av programmet, har vi all hovedsak benyttet egne krefter I Oslo kommune og Oslo politidistrikt. Vi har ikke sett behov for å hente inn folk fra hele landet eller fra hele Europa. Vi tror det massevis av kompetanse å spille på her I Oslo. Bak I hjørnet ved siden av inngangsdøren så ligger det diverse publikasjoner. Dere har bare fått rapporten Barne- og ungdomskriminaliteten. Bak der ligger årsmeldinger, handlingsplaner mot ekstremisme, det ligger diverse veiledere, etc. Så fint hvis dere tar med hjem til dere selv, eller øvrige kollegaer som har bestilt det. Lunsj, det går klokka 12. Da det en etasje ned. De av dere som har noen særskilte bestillinger, særskilte matbehov, setter dere bare ordinært ned på et bord, og så sier dere fra til de som serverer hva dere ønsker å få, hva dere ønsker å få servert. Noen av dere har kanskje ikke meldt inn de matbehovene dere har, og vi håper at vi klarer å dekke likevel til at dette er rause når det gjelder spesielle behov. Toaletter. Noe kapasitet rett ut her, noe ned I første etasje, kan ofte være smart å gå ned I kjelleren. Der det ofte mindre kø, så en liten tur ned der kan være smart. Røyking, da må dere ut, ut på gata. Ikke lov til å røyke der ute. Nødutganger, ut, ned der hvor dere kom inn. Alternativt ut på terrassen der bak. Skulle noen av disse utgangene være sperret, så har man også en nødutgang bak her. Men forskningsvis, de stedene der. Så det noen av dere som har behov for noen nettverk, altså nettverk her, Audrest. Passord, konferanse. Altså nettverk, Audrest, passord, konferanse. Paneldebatten på slutten av dagen, der det fortrinnsvis innlederne som sitter. I tillegg har vi fått på oss John Roger Lund, som leder for Enhet Øst, Oslo politidistrikt. Og vi har fått på oss Yngve Karlsson, som spesialrådgiver og har ansvar for dette feltet I KS. Han også tidligere juveforsker og har forsket ulike utfordringer I Oslo når det gjelder ungdomskriminalitet tidligere. Vær så god. Da åpner vi konferansen, og da det byrådsleder Raymond Johansen. For alle som bor I denne byen, om det på Smestad, på Stovner, skal føle trygghet. Det uakseptabelt, at noen få ungdommer skremmer folk I vårt nærmiljø med uakseptabel og truende adferd og ved å begå lovbrudd. Det en politioppgave å hindre lovbrudd, og vi I kommunen har et godt samarbeid med politiet. Den siste tida så har ungdomskriminaliteten trusler og vold fått økt
oppmerksomhet i mediebildet. Det har vært skyteepisoder, slåssing og trusler. Dette helt uakseptabelt, men det ikke noe nytt. Da man knakk av OB-gjengen, så var det blant annet etter en skyteepisode på Aker Brygge. Da fikk man øynene opp for hva de kriminelle miljøene var i stand til å gjøre, og man satt inn masse ressurser for å forsøke å knekke dem. Det kan være noe av det som skjer nå. Oslo Norges desidert største by. Og som hovedstad kan vi ikke sammenlignes med noe annet sted i Norge. Jeg har uttalt meg flere ganger om situasjonen, og jeg sier det igjen. Oslo en trygg by. De aller fleste ungdommer oppfører seg helt eksemplarisk, men vi ser en negativ utvikling blant unge kriminelle som vi sammen med politiet tar på det største alvor, og det vet jeg at alle i denne salen også gjør. Den registrerte ungdomskriminaliteten har gått opp de siste årene. Vi har sett handlinger som gjør at en del føler seg utrygge. De mest aktive lovbryterne blir anmeldt, registrert for mange lovbrudd som de samtidig fortsetter å utøve kriminalitet. Vi har 50 000 gutter og jenter i aldersgruppen 10-17 år. 151 av disse, altså 3 promille av våre unger, registrert som gjengangere hos politiet i 2017. Altså med 4 eller flere anmeldelser. Til gjengjeld sto disse for 37% av den registrerte kriminaliteten for denne aldersgruppa. Politiet har sagt at mye av denne kriminaliteten gjennomføres av ungdom som sliter med tilhørighet. Ungdom som kommer fra fattige familier med mange søsken, bor trangt og kanskje ikke har foreldre som følger dem opp godt nok. Og mange har opplevd og opplever vold i familien. Mange av disse unga mestrer ikke skolen. Dette ungdom som faller utenfor og som søker etter alternative arenaer for å hevde seg. Det vi voksne som har skapt disse problemene. Det vi som har gjort at mange av disse ungdommene opplever at de har for få alternativer til å mestre livet sitt innenfor de rammene som samfunnet har satt. Kriminalitetsbekjempelse politiets ansvar. La meg være klar på at politiet følges opp og at de straffes av politiet. Men disse ungdommene i kontakt med, selvfølgelig, og en del av kommunen på forskjellige nivåer gjennom hele oppveksten. Derfor samarbeidet på tvers i kommunen og mellom oss og politiet veldig, veldig viktig. Kort sagt, derfor SALTO-samarbeidet veldig viktig. I dag får vi presentert SALTO-rapporten om barne- og ungdomskriminalitet i Oslo. Takket være denne rapporten vet vi mye om utviklingen av den registrerte kriminaliteten i Oslo, og vi kan se og vite hvor vi må sette inn ekstra innsats. Generelt det lite kriminalitet i Oslo, men ungdomskriminaliteten har utviklet seg i feil retning i flere år. Tallenes tale tydelig.
Det noen få gjengangere som står for en stor del av kriminaliteten. Det for disse ungdommene vi må gjøre en jobb, uavhengig av etnisitet. Dette vår ungdom. Vi må gjøre en jobb. Foreldrene må gjøre en jobb. Det høres ingen steds hjemme at 10, 11, 12-åringer reker gatelangs om kvelden uten at foreldre føler et ansvar for det. Vi har et stort ansvar, politiet har et ansvar, men familiene har også et betydelig ansvar. Enkelte vil gjøre dette til en diskusjon om etnisitet, om farge. Jeg sier, dette vår ungdom som kommer fra en krevende bakgrunn, som ser få muligheter, vi har en del av dette ansvaret. Fordi mange av de som sitter nederst ved bordet i dag har minoritetsbakgrunn, men vi har alltid hatt den type problemer i en by som Oslo, helt uavhengig av etnisitet. Fattigdommen har skiftet farge. Å snakke om hvor folk kommer fra, det med respekt å melde en avsporing. For mange det lettere å diskutere etnisitet enn fattigdom. Der jeg kommer fra, gjør vi ikke det. I møte med de og med det offentlige, så fanges ikke alle disse ungdommene opp. Om de faller fra skolen, om de ikke får seg en jobb, så ikke alltid noen som huker tak i dem. Om du plutselig har sluttet på fotball, om du ikke møter opp på fritidsklubben din lenger. Og når politiet har plukket dem opp, og det bråk og det rus, og foreldrene ikke alltid får beskjed. Når foreldrene får beskjed, så ikke alltid at de følger opp unga sine. Det vi som må nå hente ungdommen vår ut av en kriminell løpebane, og med vi mener jeg kommunen, politiet og foreldrene. Derfor starter vi politiet og kommunen igjen et målrettet og forsterkes innsats med å ha fokus på gjengangerne. Et fokus hvor vi retter innsatsen mot gjengangere, de som har over 4 straffbare handlinger, 151 ungdommer. Politiet har navn og nummer på disse 151. Nå setter politiet og kommunen i gang for å sikre enda sterkere oppfølging av dette. De tar straffen for det de har gjort, så skal kommunen og politiet underbygge den innsatsen. Vi skal sikre systematisk individuell oppfølging av navngitte personer. Det betyr at han skal bli fulgt opp, han skal ta straffen for det han har gjort. Målet med arbeidet det forsterkede arbeidet at både politiet og kommunen har god nok informasjon til å kunne ha en tett oppfølging av de unge kriminelle. Vi skal sikre systematisk individuell oppfølging av politiet i bydeler, på skolen, på fritidsklubbene, i kriminalomsorgen, av helsetjenestene og av foreldrene. Vi må sørge for at stafettpinnen ikke slippes før vi vet at en annen holder i den. Fra både kommunen og fra politiets side det forebyggende arbeidet som må prioriteres. Jeg veldig glad for at politiet i Oslo nå styrker seg på dette området. Politifolk som kjenner lokalmiljøet, som kjenner ungdommen, vil kunne jobbe mye mer målrettet med det forebyggende arbeidet. I tillegg må vi se hvordan politiet og rettsvesen følger opp de som bryter lovene. I dag kan det ta for lang tid før reaksjonen kommer.
Mange begår mange nye lovbrudd innen det. Det må vi gjøre noe med. I tillegg setter vi en strakstiltak nå inn mot sommeren. Sommerferien en periode da mange unge verken har skole eller fritidstilbud. Oslo kommune skal derfor tilby flere sommerjobber. Vi skal ha et mer åpent fritidstilbud. Vi skal ha en mentorordning for unge i denne målgruppa. Vi skal sørge for utekontakter i bydelene ute. Og vi må få engasjert foreldrene til de det gjelder. Selv om det lange, lyse kvelder, må vi sørge for at ungene blir fulgt opp også hjemmefra på en skikkelig måte. Alle som bor i denne byen, fra Holmlia til Holmenkollen, skal føle seg trygge. Men vi skal sørge for at de ungdommene våre som står i fare for å falle ut og velge en kriminell løpebane, skal bli hentet inn. Vi må sørge for et sterkt forebyggende arbeid rettet mot de som trenger det. Vi har lykkes før, og vi vil lykkes igjen. Vi har en jobb å gjøre. Dere skal vite at jeg og byrådet klar over hvilke utfordringer vi står overfor. Vi tar situasjonen på det største alvor og dedikert til å løse den sammen med dere. Tusen takk. Lykke til med konferansen og det viktige arbeidet dere gjør fremover. Da går vi videre til politimester Hans Sverre Sjøvold. Så skal begge gutta få blomster etterpå når de kjører åpningen her. Ganske godt, og det er godt nok helt til det ikke godt nok. Tenk litt over det. Det godt nok helt til det ikke godt nok. For vi lever jo i troen alltid om at det vi driver med godt nok. Plutselig så skjer det noe, og så det ikke godt nok allikevel. Jeg skal holde et annet foredrag litt senere i sommer, og da har jeg tenkt å bruke litt tid på det begrepet. Nå synes jeg Raimond har jo hatt en utmerket gjennomgang av det som situasjonen i dag. Det som interessant at den situasjonen har vi vært i flere ganger før. Så det går litt sånn opp og litt ned. Og det vi har et ønske om hos oss i Oslo politiet, det jo å finne ut, kan vi ha det godt nok hele tiden ved å jobbe bra i disse mellomperiodene? Det tror jeg det aller viktigste. Hvordan kan vi kontinuerlig jobbe for at vi finner den balansen vi trenger å ha i byen vår. På tillitsratingen i norsk politi så jo faktisk Oslo politidistrikt det distrikt i Norge hvor publikum har best tillit. Altså vi har veldig høy tillit at den jobben vi gjør god, og det skal vi selvfølgelig bidra til vi også. Nå har byrådslederen vært opptatt av dette gode samarbeidet mellom kommune og politi. Det må vi fortsette med. Den jobben som skal gjøres nå og fremover ikke en jobb for en etat alene. Det masse arbeid. Det mange som må bidra i fellesskap for at vi skal lykkes. Og straffesporet vil jo i mange sammenhenger ikke være kanskje det en gang det beste sporet å løse utfordringene i. Det vi kan bidra til selvfølgelig å fasilitere på en god måte de tiltakene som iverksettes særlig da
i kommunal regi, men også når det gjelder andre offentlige etater, å være en aktiv bidragsyter inn. Det klart det et press på oss også om dagen for å løse de oppgavene som vi blir konfrontert med. Mange av de oppgavene som Raymond har vært inne på politioppgaver. Vi skal sørge for trygghet, vi skal bekjempe kriminalitet. Men det aller viktigste hvor vi har et felles ansvar jo å sørge for at vi evner å øse raskere enn det lekker inn i båten. Det hjelper lite hvis vi bare jobber i den siste enden hele tiden med reaktive tiltak. Da vil vi aldri komme i forkant. Hovedstrategien til politiet jo nettopp forebygging. Og jeg skal gå litt inn på det vi gjør om dagen nå. Vi har fått en god slump penger hvor vi nå bemanner godt opp i Enhet Øst. Jon Roger skal vel holde et innlegg her senere. Men vi nå opptatt av å se i vår kjede alle tiltakene, alle steppa. Vi satser tungt nå på at familievoldssatsingen i Oslo politidistrikt får et tyngdepunkt i enheten i øst på Stovner. Mange av de som sliter kommer fra, som Raymond var inne på, hjem som ikke alltid slik de bør være. Prosjekt November, altså dette tilbudet til hele familiene som også på Stovner, ønsker vi selvfølgelig å videreføre. Samtidig så satser vi også tungt på det som går på etterretning. Det har et godt kunnskapsbilde før vi iverksetter tiltak. Det ikke vanskelig å bruke masse penger og sette inn mye ressurser, men jeg tror vi helt avhengig av å vite at vi bruker de på en god måte. Vi må etterforske saker, og vi må ta de alvorlige kriminelle som vi ser har herjet enkelte steder nå. Vi har mange varetekt i de ulike skyteepisodene, og vi oppklarer stort sett de fleste sakene. For meg så var det et skifte da natteravnene ikke kunne gå i fred, da de var ute, og vi måtte si at nå ikke trygt nok å gå. Vi tilbake igjen, og det vil nok bli mye av vår hovedstrategi fremover, nemlig at vi skal stå med mannskaper i de ulike bydelene, slik at vi kan komme i god kontakt med det publikum vi skal betjene. Vi behøver ikke å kontrollere mange fordi at vi ikke vet hvem alle her. Jeg tror det viktig at vi har god kunnskap om de borgerne vi skal betjene, på godt og vondt. Og så får vi nå inntil videre la andre bilpatruller i Oslo politidistrikt assistere inn i den bydelen, eller de bydelene, med å løse de løpende oppdragene. Bli kjent med publikum og være nær publikum, det vår tilnærming nå. Det håper jeg vi skal lykkes med. Tilsammen bemanner vi nå opp med over 70 årsverk, og jeg håper at det skal gi en god effekt. Og utover sommer. For det klart, det krevende tider nå, som Raymond var inne på. Det vi går inn i en tid hvor det ikke er så mange tilbud, og det viktig at vi til stede. Så det en ting jeg synes, som jeg ingen snakker om, men som jeg vil si litt om. Hvor har jeg lang tid igjen? 5 minutter. Oi, ja, det var bra. Da skal jeg snakke mye om det. Nei, da, jeg skal ikke bruke unødvendig tid. Dette opptar meg mye. Det en debatt om dagen som går veldig mye på dette med narkotika, bruk av narkotika, omsetning av narkotika. Og det en debatt som jeg synes helt grei. Men veldig mye av det vi sliter med handler om narkotika. Og det ganske spennende, eller litt underlig, når man den ene dagen i det politiske landskap snakker om å nærmest sette opp salgsboder for cannabis, for da tror man løser alle dilemmaene. Samtidig så det jo det vi sliter med nå. Altså, den debatten her tror jeg vi må ha et ganske bevisst forhold til fremover. Vi sliter med det, og mange av de ungdommene som aktuelle her sliter med rus.
det greit å ruse seg? Det synes jeg en ganske interessant debatt. Bare vi liksom får rusen inn I legale former, så det bare å fortsette. Det vel ikke så enkelt som det. Og det tror jeg nok kanskje noen av de som engasjerer seg mye I den ene debatten, burde også trekke seg standpunktene inn I den andre debatten. Vi har også vært fått mye politisk oppmerksomhet når det gjelder etablering av nye politistasjoner. For det ikke måte på hvor mange gode løsninger vi får på bordet når vi skal gå inn og utføre oppgavene våre. Det ikke sånn at vi kan etablere en fast lokasjon med leiekontrakter på 5 år hvert eneste sted hvor vi får problemer. Det vi satser på nå rett og slett ganske stor mobilitet og politibiler, eller hva jeg skal kalle det, større biler som innredet som politistasjoner. Da gir det oss en god mulighet til å flytte de rundt. Det blir for enkelt å bare bygge et bygg. Altså veldig mye av diskusjonen I norsk politi handler jo om bygg. Jeg mer interessert I å diskutere hva folka våre kan gjøre I en fleksibel setting. Den invitasjonen som Raymond kom med, det ikke en invitasjon, det bare å konstatere at vi har et meget godt samarbeid. Målet vårt jo at vi skal utvikle det, Raymond, til å bli så godt at det kommer representanter fra andre byer rundt omkring oss og som interessert I hva var det de gjorde I Oslo som gjorde at man greide å løse en del av de problemene, for alle slutter jo med det. Det der jeg ønsker å være fremover, den åpne hånd, satse på samarbeid, snakke hverandre opp, og løse de utfordringene som for det klart, de der. Vi skal ikke snakke de bort, men det ikke større enn at vi evner å kunne gjøre noe med det. Så la nå det bli min avslutning, da har du fått 1 minutt ekstra, et halvt kanskje. Så lykke til med konferansen. Vi I Oslo politidistrikt, vi skal gjøre det vi kan sammen med alle her for å kunne skape den byen vi har permanent trygg over tid. Takk skal dere ha. Tusen takk til dere begge to. Det var glimrende at dere kom innom og fikk åpne konferansen for oss, og lykke til med samarbeidet, og vi skal på alle mulige måter bidra så langt vi kan hjelpe dere. Takk for at dere kom. Takk for at dere kom. Ja, det var jo klare ord, og vi har et... Vi har en jobb å gjøre, men vi har heldigvis da støtte I ledelsen I kommunen og ledelsen I politiet. Jeg har da fått en beskjed her, og det at byrådsleder Raymond og politiinspektør Janne Stømner, de vil være tilgjengelige for pressen I pausen klokka 10 foran scenen på høyre side. Så de av dere I pressen som ønsker å prate enten da med Raymond Johansen eller Janne Stømner får mulighet til det. Da det kommet to nye aktører på scenen. Det redaktørene av denne rapporten her, som dere alle sammen har fått utdelt. De har fått 30 minutter og sånt, ikke det? Til å presentere rapporten. Da det Anne Bakåshjelten som begynner, og så har vi deretter Bjørnar Ludvigsen Kjell. Vær så god, Anne. Det Som skal starte. Det du som starter. Ja, da starter vi med Bjørnar. Vær så god. Ikke stikker den. Kort medledning til dem som skal lese denne. Vi fornøyd med den, men det mye tal I år også. Så kapittel 2-3. Ruta som oppstartsverk. Det skal lese det fra 5 til 5, som veldig bra, men konsentrer dere kanskje aller først på sammendrag unge gjennomgangskapitlet og det siste kapitlet som prøver å dra til å komme sammen. Da tror vi
det som viktig med den rapporten her kontra tidligere rapporter at vi har gjort uttrekket på en annen måte I år. Det vil si at talene I rapporten I år stemmer ikke med talene fra tidligere år. Men I den rapporten her så ser vi helt tilbake til 2005, så alt dere trenger fremover da den her rapporten. Det som viktig også at vi snakker om geografiske steder I rapporten. Da snakker vi utelukkende om gjerningssted, ikke bosted hvor de enkelte bor. I tillegg så snakker vi om Oslo kommune, selv om Oslo politidistrikt nå inkluderer Asker og Bærum, så det Oslo kommune som gjelder. Metodekapitlet gjennom side I rapporten, men det kort forklare opptellingen vi gjør. Man snakker om omgjørelser, straffbare forhold, personer, men hvis dere ser denne lille veggen der, I en hendelse på tid og sted, så kan det skje ganske mye. Man kan få flere anmeldelser på samme sted, og ut fra det kan det være mange straffbare som genereres. En del har hørt her før, men har du en episode hvor 10 banker løs på 2, så vil det være en hendelse I en sånn tilhøring, men det vil være 2 fornærmere, 10 mistenkte, og 20 straffer I år. Det betyr at når vi skal telle opp, så bør vi holde tunga rett I munnen. Hva det vi snakker om? Og I rapporten så gjør vi poenget at på enkelte områder så må vi telle annerledes. Og vi har jobbet gjennom hele materialet med telle på alle 4 mulige måter. Personer, anmeldelse, straffbare forhold og hendelse. Så forhåpentligvis har vi gitt et litt mer nyansert bilde på en del ting. Ja. Ja. Uttrekket vårt har, det egentlig 3 uttrekk. Hovedutrekket handler om registrert som anmeldt. Men vi har også sett på registrert som fornærmet, og på noen punkter som vi kommer tilbake til her, så har vi sett på hva gjør vi med sakene. Men hva gjør vi med sakene, det et annet tidspunkt I saken enn når den kommer inn, som registrert som anmeldt. Så det ikke nøyaktig samme volum I 2017 avgjort som det som kom inn I 2017. For det noe av det blir jo nødvendigvis avgjort I 2018 også, at det 2017. Ja. Se videre I metodekapitlet for de som trenger å kikke nærmere på det. Ja. Dette helhetsbildet på hva som har skjedd siden 2005. Som det var mye snakk om, og som mange vet, så snudde den nedadgående trenden som varte helt fra 2009 til 2015. Ja, den snudde da I 2015. Og det her gjelder, det her plansjen for forhold, men det samme gjelder for personer. Det som viktig å ha I mente at I denne tidsperioden her så har ungdomsbefolkningen steget, altså mellom 10 og 17 år, steget med 10.000. Ja. Ja, klikker du med det? Ja. 70%, nå har mange hørt det tallet. På et tidspunkt nå, mens vi jobber med rapporten, så fikk jeg spørsmålet fra Roger Andresen. Ja, hvor stor andel de da? Samme uke leste Daniel Kahneman og Nobelprisvinner, og om hvor de feilene vi begår når vi ser på smale utvalg, og hvor skjevt bilder vi kan lage oss selv hvis vi utelukker hva det andre som rundt. Så, derfor har jeg gjort et poeng da. Det en litt tilpasset måling, fordi vi har ikke gode bostedsdata I databasen til politiet. Så vi har målet da antall personer som bor I Oslo by versus hvor mange forhold som har skjedd I Oslo by. Men uansett hvordan vi snur og vender på det, 97% blir minimumstallet av ungdom som ikke registrert der. Den 3% som igjen da, Raimund har snakket en del om, det bare 3 familier som er gjengangere. Vi kommer tilbake til dem senere. Men det er to av de 3% som bare innom, og så ser vi ikke de igjen neste år. Andre så står vi igjen 1% som kanskje har 1 eller 2 for eller flere, over flere år. Så den der 1% vi må titte nærmere på, og spisser kanskje på unge gjengangere. Men vi må også huske, og det har vært en del I debatten også, det noen av de 2 forhold som har begått alvorlig kriminalitet, som vi også må passe på. Så det hele tiden en politifaglig oppgave å vurdere hvem det politiet skal varsle
om videre I systemet. Den kommer utenom politiet må vurdere. Ja. Ja. Så skal vi, den forrige plansjen viste helheten 10-17 år. Den her viser dem som under 15 år. De to øverste linjene, det sier ikke så lett å se for dere som sitter bakerst, men det gutter, den øverste gutter I sin helhet, mens den, ned, eller den nummer to, det gutter uten narkotika og butikktyveri. Den grå, den nederste, jenter I sin helhet, og den nederste, jenter uten narkotika og butikktyveri. Og grunnen til at vi har med den her, for å vise hvor stor andel narkotika og butikktyveri utgjør. De jentene I den aldersgruppen her hadde to narkotikaforhold I 2017. Det betyr ikke at jenter mellom 10 og 14 år ikke bruker narkotika. Så poenget med den her å vise kontrollaktiviteten som politi og vektere står bak. Det vi også ser at guttene har faktisk økt siden 2011, ikke bare siden 2015 I den aldersgruppen her. Så da det spørsmålet om vi burde ha sett det her før. I tillegg så vet vi også at befolkningen I denne aldersgruppen har steget de siste årene. Hvis vi ser nærmere på dem mellom 15 og 17, så det her den største andelen av dem under 18 år. De to øverste gutter, de to nederste jenter som den forrige. Så her ser vi en mer alvorlig utvikling de siste årene, men vi ser likevel at de siste årene på linje med 2010-2013, så kanskje det var 2015. Som på en måte var det som skilte seg ut, som var en veldig lavt nivå. Vi ser at gutter, eller det skjer det ikke, men vi som så nærme, ser at gutter her gikk fra 260 straffbare forhold med narkotika til 429 fra 2016 til 2017. Mens jentene har 26 og 27 forhold. Ja. Så I stor grad det da preget av narkotika. Ja, geografisk fordeling. Vi bruker de gamle enhetene I Oslo politikk. Vi tror at vi må ha masse størrelse av kundesammenlignende. Og presset vi alle bydene inn på dette arket, så hadde vi ikke skjønt noen ting. Men det øverste trekket der grønne. Og da vi ser at det totalbildet vi har snakket om I året vi ser, det domineres av hva som har skjedd I gamle grønne krets. Det sagt mye mye større, at når vi har hatt nedgangen frem til 2015, så hadde hovedsaken nedgangen I Grønland krets, vi har sett. Men legg merke på at de nederste, de ikke så entydig ned frem til 2015. Du ser på Finne Stovner I det der, som faktisk den andre blå der, så ser vi at bunnpunktet var ikke I 2015. Igjen, husk på at ungdomsbefolkningen stiger I denne perioden, men vi har kanskje sett oss litt blind på totalbildet, og ikke sett bak. Ja, tar vi den neste. Og så gjør vi samme øvelsen, uten narkotika, uten butikkeri. Det ikke derfor vi ikke mener det alvorlig, men det rett og slett for å kunne måle utviklingen uten at vi forstyrrer av variasjon I kontrollaktiviteten. Og da får vi et litt annet bilde. Det klart det nå åpner rusmiddelet rundt Oslo Indre Øst, som dominerer på grunnen, så dermed kommer de veldig mye lavere. Og da, I 2017, så snik da Stovner seg over grunnen I nivå, under alt. Men mitt viktig poeng da steg jeg alle kretsene I de siste to årene. Kan jeg se? 18-22. Igjen, åpner rusmiljøet utgjør mye I grunnen krets. Dette uten narkotika. Vi har mye oppmerksom på øst, men ikke glemt Oslo Indre Øst. For de ungdommene som bor der, har et helt annet hverdag enn forgått. Vi ser volumen av kriminalitet som de ungdommene står I. Og vi ser jo på Gamle Oslo at det flere ungdomsindivider som har noe trøbbel der enn I andre bilder. En lavere ungdomsbefolkning, men de har liksom like mange unge hjemme med der som flere av de andre. Så, hva møter de når de ute på gata? Jo, et helt annet husmiljø, et helt annet hardere miljø. Har vi nesten? Ja. Da skal vi se på de mye omtalte unge gjengangerne. Det som viktig her at vi
ser på unge da som har med fire straffbare forhold eller flere I løpet av ett kalenderår I Oslo. I 2017 hadde vi 151 personer. 90 av dem tilhørte enhet øst I Oslo. Samtidig det veldig viktig at det her ikke blir et personfokus på de 151. For blant den gruppa det stor variasjon. Noen kan ha tre naskeri, fire naskeri, mens vi har noen som bare har to eller tre forhold, som har mye mer alvorlige ting. Så det viktig at vi ikke på en måte glemmer helhetsbildet. Vi gikk fra 18 til 29 jenter I fjor, uten at det trenger å si så mye. Og som flere vil inne på, så det den gruppa her, de 151, står for seg selv for 37% av totalen I aldersgruppa. Og vi ser også I fjor en økning av dem som hadde mange forhold, 10 eller flere. I rapporten så har vi egen side, hvor vi ser nærmere på de 27 som hadde 10 eller flere forhold. Vi ser også at I stor grad så de unge gjengangerne involvert I saker hvor det flere gjerningspersoner I samme sak. Gjengangerne 18-22, I den aldersgruppen så ser vi at det en dobbel bevegelse. Det færre som bare har ett forhold, men det flere gjengangere som da har fire eller flere. 329 personer som gjengangere står da for halvparten av alle forholdene I aldersgruppa. Mens de 83 med flest forhold, som har 10 eller flere, står for seg selv for en fjerdedel. Så det sier seg selv da, at vi, hvis man får jobbe godt med dem her, så vil det påvirke helheten I stor grad. Så skal vi se nærmere på noen enkelte lovbrudskategorier. Først har vi narkotika. Det som viktig der at det en økning både over og under 18 år. Under 18 år så står gjengangerne for 38% av forholdet av avslippet, mens de 18-22 står for nesten halvparten. Vi ser en økning I områder med spesiell innsats, da spesielt Grønland og Manglerud. Jenter, som vi var inne på før, registrert med veldig lite narkotika, men det trenger ikke si at de ikke gjør det, så det som viktig her at politiblikket tydeligvis da skjer etter unge gutter. Her kommer vi inn på første momentet hvor vi har sett på avgjørelsen. Vi har sett på mange avgjørelser, men her det første momentet som vi kom inn I denne presentasjonen, skal vi si sånn. Det omtrent lik masse under 18 på både målt her, det som kommer inn og det som kommer ut ferdig avgjort. Det vi ser at den økningen vi har hatt I narkotika fra 2016 til 2017, den går ut på henleggelsen. Henleggelsen som vi utviser seg inn. Det betyr jo at det ikke helt balanse om partiet gjør ut på gata og partiet gjør inne. Så det forskjellige årsaker det, men en ting som viktig å ha med seg at I mye av den kriminaliteten vi ser for 2017, så det mange individer involvert. Sånn det blitt på narkotikafeltet også. Vi ser at politiet anmelder flere saker hvor det flere involverte innen narkotikaanmeldelsen. Tidligere har man tradisjonelt anmeldt én for det narkotika man har tatt på nede. Her det flere saker hvor man anmelder opp til 7, 8 og 9 personer for en mengde narkotika som nærheten. Da sier det seg selv at bevisbildet kanskje litt vanskelig. Og hvis man ikke har oppklart saken på stedet, så får man ikke oppklart den I ettertid. Og dermed så kan henleggelsesnivået øke alene det. Men det ikke hele bildet. Det bare en liten del av bildet. Så det vi ser da I dette store bildet at vi har økt kontrollaktivitet, økt anmeldelsesaktivitet. Og så det spørsmålet, overgang, ny organisering, hva skjedde der? Vi stiller spørsmålet, vi må gjøre det internt også, det jo sånn at man må kanskje gjennom organiseringen ta med å korrigere en tiltak. Men vi ser jo at vi har flyttet avgjørelsene til andre steder, og kanskje vurderer sakene annerledes. Men det under 18, så har vi, ja, vi en liten skuss, kort og sagt. Vi må flere litt for egen, tror vi her, så får vi se nærmere og vi finner noen bedre svar etter hvert. Mål. Mye snakk om mål siste året.
gang igjen når jeg står for her, så det igjen blant de 151 individene. Det ganske mange som involvert I vår. Og de står for 3% av alt den registrerte vår. Over 18, som vi har sett, 45%. Igjen, den massekriminaliteten kommer fra mer også. Det har vi snakket om mye det siste året. Masse slags mål. Hva skjer? Jeg velger å kanskje bruke fra, hente fra masse voldsbegrepet, for å ikke tone alvorligheten ned. Men her mange varianter. Det slagsmål som avtalt, og hvor alle enige om man skal slåss. Det slagsmål som avtales, og så blir situasjonen helt annen I det man møter opp. Så den som var 1-1, kanskje blir 1-10. Det alvorlige hendelser, det en del treffer det, skal alvorlig skade. Og vi ser jo at sosiale medier kan være med å trigge slagsmål, trigge konflikter. Og det skjer så fort en utvikling at det vi, nå snakker partiet og samarbeidspartner her, tidligere oppfattet det her fordi det gikk fra munn til munn. Altså, så kunne vi oppfattet, ok, nå det slagsmål på dem. Det rekker ikke lenger. Vi på her da. Så, men så kommer vi inn når slagsmål har vært, og lurer på hva har skjedd. Og da det kanskje ikke så rart, det siste. Nei. Det vi ser at en stor andel henlegges. Som står det 70% av avgjorte forhold, 15-17 år, ble henlagt I 2017. Dette mer enn det har vært før, og da jo spørsmålet, det fordi det uklart bevis? Altså at det vanskelig å bevise? Det ingen som vil snakke? Mange involvert, mange har sett, men ingen tør å snakke. Eller kan det være at vi ikke har kapasitet på etterforskning, at det så mange avhør å ta, men vi har ikke tid, det som Janna gjør. I fjor så var det hele 227 av 293 forhold som ble avgjort hos påtalemyndigheten, henlagt på, ja, henlagt. Vi ser også at konfliktråd og påtaleanmeldelse med vilkår blir brukt I veldig liten grad. Så det som viktig her at juristene våre trenger tiltak å skrive, altså påtaleanmeldelse med vilkår, men da trenger vi konkrete tiltak som de kan bruke. Det tror jeg ikke finnes I stor nok grad. Så skal vi også se på fysisk vold I skolen. Da har vi veldig mye snakket om det I media I det siste. Det vi ser at det økning, men det som viktig at vi måler det her på en annen måte enn det skolen gjør. I våre system så har ikke vi en egen knapp hvor man trykker det her har skjedd på skolen. Så det manuelt, vi har gjort et søk på skoleadresser I skoletida. Og vi ser da kun på fysisk vold, og aldersgruppa 10-22 år. Og mange av de her ung, og da jo spørsmål, det på en måte en adferd som man skal reagere, hvordan skal man reagere på den adferden? Vi vet også at skolesystemet fikk et nytt HMS-rundskriv høsten 2016, Så vi usikre på I hvor stor grad det har hatt påvirkning her. Ja. Vi ser jo at økningen skjer samtidig som HMS-endringen I skolen. Og da spørsmålet det økning eller det avdekning av mørketall? Vi vet jo at det skjer alvorlig på det I skolen. Det ingen tvil om. Men da det blitt videre vanskelig å måle, hva det målet? Men når vi ser på den rapporten som kom I går, så ser vi at det bare en drøkthet som kom hos oss. Så det de man vurderer som alvorlig skal vi sterke ut fra. Men samtidig så prøver vi å se på hvor alvorlig de sakene kommer inn, og det som øker koder og alt mer alvorlige statistikker på. Så ja, vi får se hva vi sammen med utdanningsgruppen trenger å se nærmere på noe av det her. Det I hvert fall ikke entydig bilde av at det øker sånn som vi ser på overordnet tall. Men, unge gjengangere, hva tallet står det? 45% av forholdene I skolen, det fysiske skolen I skolen, 45% av de da 110 forholdene som tar våre høst sammen I 2017, var unge gjengangere. Unge gjengangere på skolen også. Så selv om vi ikke skal henge oss opp I bare de 151 individene, så ser vi at I den massen da veldig, veldig mange individer jobber med. Og skolen skal også jobbe med. De kommer på skolen,
videregående så ser vi jo ofte at de starter høsten, og en god del av de her farer fra etter hvert. Men det klart unge frustrerte gutter som ikke mestrer skolen, da det kanskje spørsmålet, hva de alternativene som vi må finne fram, så vi som system. Ja. Tar vi neste. Krever litt forståelse av definisjon. Lovbrudd mot offentlig tjenestemann. Vi har flere forskjellige statistikkgrupper I systemet som blir slått sammen med den der. Det hindring av offentlig tjenestemann, forurepping av offentlig tjenestemann, trusler og vold. Så inni der så det også noen mot politi, mot andre offentlig tjenestemann. Vi kan si at røftet jo at 80-90% politi som offer I Lida, eller på det offentlige folk skal. Så blir hindret. Under 18 år så ser vi da øke til 78 forhold. Vi ser at NRK hadde en artikkel på det her I går. Der kommer litt det her med målet, hva måler vi? Antall forhold øker, antall tendelser øker ikke under 18 år. Og da betyr det med andre ord at vi står I en situasjon hvor det samme hendelse anmeldes flere straffeforhold. Da kan det være at det flere involvert. Men antall personer stiger heller ikke her. Så dermed så vi tilbake til at kanskje det flere tjenestemenn som blir hindret samtidig, har flere anmeldelser, eller man overser flere av disse samme statistikkene samtidig. Vi har ikke gått dypt inn og lest alle disse sakene, men det I hvert fall klart for oss at vi må sitte og sitte på det. Og så spørsmålet. Ja, det skjer mest I grønne krets. Det øker mest I grønne og mangler I de områdene vi ser at det økt kontrollaktivitet på narkotika. Da blir det betydelig for oss å titte på oss selv også. Det en oppførsendring til ungdommen? Eller kan vi ha utslag av kontrolltretthet? Eller det rett og slett at vi står I flere situasjoner, og da det naturlig at det øker på? Vi har vært så på ord for å gå nærmere inn på det, inn I det materialet og se hva skjer. Det vi vet, ut fra endringene som har vært på fysikk, at det har blitt en mer utenfra innkontrollering. Blant annet forebyggere som sitter I salen her har jo forklart at nå skal de kjøre fra sin gamle krets og inn I en annen krets og jobbe med ungdom der også. Det jo dem, men så har vi de som bare jobber på vanlig ordningstjeneste som også kjører inn I andre områder som de ikke kjenner lenger. Det kartet har betydning for kontrollsituasjonen. Ukjente ungdommer, ukjente områder, garden kanskje litt høyere, så vi som politi står da kanskje ikke oftere I situasjoner hvor vi kommer inn litt høyere opp på skala, og ikke I samtalen, men I direkte kontroll og stans. Ja. Ja. Så skal vi se på ran. Det har det ikke vært så mye fokus på, men her ser vi en kraftig økning det siste året for dem under 18 år. Det gikk fra rekordlave, vel å merke, men 81 forhold I 2016 til 181 I 2017. Fra 57 til 107 personer. Vi ser også at de unge gjengangerne som vi har snakket om, står bak 67% av forholdene. Det mye omtalt I ransbølgen som var I 2013. Vi har flere registrerte personer nå enn da, men da var det mange flere forhold. Vi ser også at mye har skjedd I Majorstad. Det gikk fra 3 til 67 forhold. Det fordelte seg på 29 hendelser. Vi har også sett I vårt materiale at det en del unge som drar fra øst til vest I byen for å rane. Og det som også viktig å si her at I 2018 så denne trenden fortsatt. At det fortsatt økning I antall ran. Vi ser ikke den samme økningen av 18 til 22 år, men gjengangerne står der også for halvparten, eller 51% av samtlige forhold I aldersgruppa. For andre totalt uavhengig av alder, så det en svak økning I 2017. Ja, kan du fylle på der? Da ransbølgen var, så var det over 1000 anmeldelser I året. I fjor var det ned I 436 anmeldelser, bare totalt. Så dermed så det jo det ikke tilsvarende mange ran, det bare at vi
begått av unge. Og også 67%, der mange av disse ranene I fellesskap, igjen, masse kriminalitet hvor mange sammen. Unge gjenganger til stede I 88% av de har med seg. Så selv om de ikke står bak bare forhånd, så de til stede disse individene I veldig mange ganger. Så det kanskje enda tyngre gjenganger om det det 67% av det. Seksuallovbrudd. Her har det vært en lovendring som gjør at det litt vanskelig for oss å holde orden. Men vi ser at det mer registreringer de to siste årene enn det har vært før. Unge gjengangene står ikke for så stor andel her, og heller ikke, eller gjengangene står da for 46%. Vi ser en økning av voldtekt, men igjen her det lovendringer som gjør at det litt uklart. Vi har ikke fått sett nok bak de tallene. Ja, men vi ser også, som står at det flere anmeldelser de siste årene, hvor det flere gjerningspersoner under 18 år involvert. Og det, at det står da for en stor del av økningen. Ja. Ja. Jeg sier det med voldtekt. Det poenget at lovendringen som kommer seksuelle omgang under 14 år, per definisjon nå voldtekt etter nyland. Og det uavhengig av, sånn som loven beskriver, så kan vi sikkert få påfølgelse av påtale senere, så det uavhengig om det frivillig eller ufrivillig. Og vi ser eksempler i det materialet på en 12-årig gutt som har sex med en 13-årig jente, hvor det frivillig, og så blir det en konflikt om noen filter etter gang, så blir det anmeldt, og så blir det hodet som voldtekt. Så vi litt usikre på hvordan å tolke den økningen. Det som skjer samtidig her jo at vi har jo en utvikling blant unge mennesker. Seksuelle framstillinger under 18 år per definisjon ulovlig, men mediebruken, sosiale mediebruk, bilder blant ungdom, går jo helt av det. Men jeg håper det siste bransjen. Gjentatte gjengangere. Vi ble skremt første halvdag, en del av dere som jeg sa har hørt her før. Vi ble skremt første halvdag I fjor fordi det økte på voldsomt med antall ungdommer som var gjengangere I 2016, som også var gjengangere I 2017. Den økningen så vi også fra 2015 til 2016. Hva dette? Det var spørsmålet. Så vi gjorde en egen undersøkelse utover høsten her. Hvem de? Det økte heldigvis ikke så andre hålet, så vi kom ut med en økning, men ikke så stor som vi fryktet. Likevel, det noe urovekkende at vi ikke klarer å stoppe disse gjengangene. Disse individene vi kjenner godt fra fortsette sin kriminelle økobane. Og vi kjenner at de har en lang bakgrunn som I stor grad fra fattige land I den tredje verden. Kommer til Norge. Noen av dem født her, noen av dem innvandret sammen med foreldre. De flertallet norske statsborger, så det det gode. Men de har sosioøkonomiske faktorer her som gjør at vi skjønner at vi står I en helt annen situasjon enn hva vi selv har. Vi snakker om ungdommer, de store barnefamilier, enslig mor, små leiligheter, har ikke et eget rom, har en matras I skolen som de legger sin del på kvelden. Et eksempel fra hørte jeg I går. Ungdom I Oslo Sør, som må faktisk holde seg ute hele kvelden til klokka 10, fordi da søskene kommer natta kan komme inn igjen. Dette realiteten for disse ungdommer. Vi ser I det materialet også at denne rett og slett barnevernet spiller inn I dette materialet. Vi ser at vi har en del foreldre som velger å sende barna ut av landet I stedet for å få hjelp av det offentlige Norge. Og vi ser at I materialet også at de står I grad nekter samarbeid. I våre alvorlige straffesaker så ser vi jo at de nekter å samarbeide med barnevernet eller skole for å innhente opplysninger til såkalt personundersøkelse som mindreårig. Så vi står I en situasjon hvor hverken barnet eller de foreldrene ønsker å samarbeide. Og da det vanskelig å komme inn på disse. Vi ser også en god del av disse utsatte.
Da hvis det registrert I våre systemet, og det bare bitte litt der, så det utsatt for vår lov. Så vi setter den siste setningen der. Det en sammenheng mellom hva samfunnet gjør og hva vi får tilbake. Vi må i hvert fall gjøre det vårt eget her. Det åpne. Da det tida ute, ser jeg. Ok, takk for oss. Har ikke du og Hege sammen med? Jo. Har ikke fått Hege sin? Sa du at det blå stikken Hege sin? Nei, det Ja. Det din, ja? Ja. Ikke det vi sendte deg. Legger han bare.